97. Hey. Se, det er YouTube. Der er Victor. Skal vi gå og plage Victor med kamera? I just gotta show off the stand. What's inside? Her er YouTube stand. Her er fotoboks som vi skal ta her, tenkte jeg. Og her er YouTube. Hello! Say hi to Norway! Var det gøy? Ja, dette var gøy. Jævla god idé. Hva skjedde? Nei, altså du tar bildet og så sier de at her kan jeg bare få sendt den til meg selv. Ok. Det er sikkert med litt sånn co-blenda med... Jeg kommer bildene her nå. Oi. Veldig kult, YouTube-bilder. Da skal jeg ta masse YouTube. Skal jeg ta masse YouTube-bilder. Jeg glemte å... Det er nice. Let's go, Xbox. Det syns ikke, da. Men nei, det er live. Jeg bare filmer opp på den greia. Den syns ikke. Yeah, he's on the hill. Hello! Hello! Hello, Mom! So much. Yeah. So can I hear some? That how it works. Finish up, Gaza. Well, we gotta go now. Nice meeting you. Oh my god. It was nice meeting you too. Nah. See you later. See you. Bye. Bye. I'm just gonna grab a hug even though I don't like it. It's okay, I see myself. Nå skal jeg denge Jørgen I FIFA. Han har ikke peiling I det hele tatt. Ja, han spiller FIFA nå. Hva skal du være? Jeg skal være Arsenal. Så du Arsenal? Skal jeg være World Classic da? Nei, skal ikke. Skal ikke det? Jeg skal knuse deg med World Classic. Hvis jeg har World Classic her da. Rest of world. Ja, men... Ja, klassik. Skal jeg knuse deg? Nå skal jeg knuse ham. Skal jeg si hvordan resultatet blir. Så nå har vi spilt FIFA. Og vi skal jo bare ikke legge skjul på at... jeg tappte jo ikke. Kampen ble jo aldri ferdig. Det ble 2-1, og spillet ble aldri ferdig, for det klikket da vi skulle bytte spiller. Det var Håvard som bytte spiller. Ja, det jeg skulle bytte spiller. Det helt riktig. Men jeg vant da, så det var jo lekende lett. Det var ikke noe problem I hele tatt. 2-1, jeg sier ikke til hvem. Men jeg vant, så vet dere det. Vi på jakt etter lunsj. Mat! Food, Jørgen! Food! Mat! Ja, vi ok. Vi kommer inn, vi har all access. Åh, der ja. Vi skal spise. Det utrolig mørkt I gangen jeg bor I på hotellet. Og nå I hvert fall for meg TubeCon over. Nå skal jeg... Det vært utrolig moro. Det har vært MR-gøy. Jeg håper de arrangerer noe lignende I Norge. Det har vært så kult. Så jeg håper... Jeg vet ikke egentlig hva jeg skal gjøre noen neste halvannen timen. Jeg skal slappe av. Først og fremst. Ta det helt rolig. Puste. Være glad I meg selv. For en gang skyld. Så håper jeg selvfølgelig at dere liker denne videoen. At dere trives med å se på denne videoen. Og der på hotellrommet mitt. Åh, det deilig. Og så håper jeg selvfølgelig at dere har en bra dag. Herregud. Jeg hadde egentlig ikke så mye å si akkurat nå. Jeg bare hadde lyst til å vlogge. Fikk bare lyst til det mens jeg går inn på det rommet. Så, sånn ser det her ut når dama eller personen som regjerer opp har vært her. Jeg har vært bomba. Eller jeg ble bomba I natt av meg selv. Så sånn det. Så jeg håper dere har en bra dag. Da-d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 a